God dag, alle sammen. Velkommen til dette foredraget som skal handle om Albert Camus' roman Pesten. Skremmende aktualisert i denne tiden. Mitt navn er Per Buvik, og jeg har da jobbet på universitetet som professor og har hatt fransk litteratur som en spesialitet, må jeg si. Det hender av og til at bøker fra en annen tid får fornyet aktualitet på grunn av bestemte omstendigheter eller hendelser. Noen ganger kan de til og med plutselig oppleves som brennaktuelle, og kanskje som mer aktuelle enn noen gang tidligere. En slik bok er akkurat nå, i vår koronakrise, romanen Pesten av den franske nobelprisvinneren Albert Camus. Den kom ut i 1947 og ble den gangen også oppfattet som svært aktuell. Som rett bok til rett tid. Men den gangen var det historiske bakteppet andre verdenskrig og tysk okkupasjon. I dag er bakteppet en galopperende viruspandemi. Dette gir i noen grad ulike lesninger. I 1947 ble Camus' roman gjerne lest som en allegori over okkupasjonstiden, og den pesten romanen skildrer ble gjerne tolket som et symbol på den ondskapen, nazismen og all diktatorisk undertrykkelse representerte og virvlet opp. I ulike varianter har denne lesningen vært vanlig helt frem til i dag. Men nå har koronakrisen gjort at den har fått sterk konkurranse med en mye mer realistisk lesning. Flere har for øvrig sammenlignet den pandemien som nå lammer samfunn etter samfunn i hele verden med en pest. Sikkert er det i alle fall at Camus' beskrivelse av pestens manifestasjoner og virkninger, både rent medisinsk, psykologisk og moralsk, er av nesten profetisk karakter, med tanke på det vi alle er vitne til akkurat i denne tiden. Med mange forbehold, som jeg ikke behøver å presisere her, er det som om Camus med sin pestskildring skriver om vår situasjon, her og nå. Eller kanskje bedre, om vår situasjon slik den kan bli, dersom vi ikke får kontroll over smittespredningen. Jeg leste mye av Camus da jeg var student, men for meg var de vesentlige verkene den gangen romanene Den fremmede og Fallet, og essayene Myten om Sisyfos og Opprøreren, samt drama Caligula og noen av novellene. Fantastiske noveller. For meg var Camus først og fremst det absurdes filosof. En tenker som pekte på ulike måter å leve på i en verden uten Gud og uten en høyere mening. I mine øyne plasserte romanen Pesten seg litt på siden av dette perspektivet. I alle fall var jeg ikke så opptatt av den som jeg ble av de andre tekstene jeg nettopp nevnte. I dag ser jeg litt annerledes på det på grunn av dette gåtefulle viruset fra Kina med den vitenskapelige betegnelsen covid-19. Som student med sterk interesse for fransk eksistensialisme og det absurdes filosofi, fant jeg det forbausende at pesten kunne bli en mye større litterær suksess enn Den fremmede og beæret med den nyopprettede franske kritikerprisen. I dag
langt på vei i frivillig hjemmekarantene i en by som nærmer seg det spøkelsesaktige, skjønner jeg dette bedre. Mange mennesker stiller seg nå i disse krisetider mer eller mindre klart, mer eller mindre diffust, en rekke spørsmål av ulike slag, ikke minst av eksistensiell karakter. Hvor lenge må jeg leve så isolert? Hvor er mine venner? Hvem er egentlig mine venner? Har jeg levd slik jeg burde ha levd? Hvordan skal jeg leve når krisen forhåpentlig en gang er over? De av oss som betrakter litterære tekster som en viktig kilde til refleksjon, har et privilegium med tanke på slike store og vanskelige spørsmål. For i litteraturens verden er eksistensielle diskusjoner helt vanlige innslag. Dette gjelder også i Camus Pesten. For Camus nøyer seg ikke med ufattelig realistiske beskrivelser av faktiske ytre forhold, men går likeledes inn i sine personers indre, i deres tanker, i deres følelser. Skjønnlitteraturen kan aldri erstatte faglitteraturen, men på dette punktet er den uovertruffen. Ingen litterære personer, og slett ikke personene i Camus roman, lever imidlertid uavhengig av tid og sted, og tidligere og nye erfaringer. Camus maner pestens virkelighet fremfor oss så levende at vi opplever den som reell, som nesten like reell som den er for romanpersonene. Camus illustrerer slik på en fremragende måte litteraturens enestående evne til konkretisering og sanseliggjøring. Han nøyer seg ikke med å fortelle at så og så mange lider og dør av pest. Han beskriver også hvordan de dør, og hvordan de lider. Handlingen i Camus roman er lagt til Algeries nest største by, Oran, hvor han selv vokste opp. På 1940-tallet er handlingen. Utspiller handlingen seg. Pest hadde faktisk herjet Oran i virkeligheten i 1557. Og Camus hadde helt sikkert satt seg inn i vitnesbyrd om denne virkelige pesten. Slik han mer generelt må ha lest mye om pest, pestutbrudd og pestytringer og pestvirkninger. Vi vet også at han blant annet var inspirert av Daniel Defoes fortelling om den pesten som tok livet av en fjerdedel av Londons innbyggere i 1665, tilsvarende 100 000 mennesker. Pestens år er den danske titelen på Defoes bok fra 1722. Originaltitlen er A Journal of the Plague Year. Virkelige og litterære inspirasjonskilder til tross, Albert Camus' Pesten er og blir et eget og selvstendig romanverk. Og som de fleste gode romaner utmerker den seg altså ved sin evne til å trenge inn i romanpersonenes indre liv på den ene side, og til å sanseliggjøre, gjøre nærværende deres ytre virkelighet på den andre side. Helt til begynnelsen av romanen møter vi hovedpersonen, og fortelleren skal det vise seg. Legen Rieu. Og vi møter ham i det han blir konfrontert med det første tegnet på det han enda ikke vet, ennå ikke kan vite, skal utvikle seg til en pestepidemi. Camus skriver,
da doktor Bernard Rieu om morgenen 16. april kom ut fra sitt kontor, støtte han på en død rotte på trappeavsatsen. Han skjøv rotten til side uten å tenke over det og gikk ned trappen. Etter dette hoper det seg opp med døde rotter overalt i hele byen. Fra den 18. april begynte fabrikkene og lagrene å oversvømmes av hundrevis av døde rotter. Den fjerde dagen begynte rottene å komme ut i flokkevis og legge seg til å dø, skriver Camus og fortsetter. Fra hull, kjeller og kloakker dukket de opp i lange, vaklende rekker, blinket mot dagslyset, rullet seg rundt og døde i nærheten av mennesker. Om natten hørte man tydelig deres små dødskrik i ganger og smug. I utkanten av byen fant man dem om morgenen med en liten bloddråpe på den spisse snuten, slengt ned i rennesteinen. Noen var oppblåst og råtne, andre stive med værhårene fremdeles rett til værs. I selve byen støtte man på dem i små hauger på trappeavsatser eller i gårdsplasser. Innimellom kom de for å dø en for en, i offentlige vestibyler, i skolegårdene, på kafenes terrasser. 28. april, 12 dager etter at doktor Rieu hadde sett den første døde rotten, var det samlet inn omtrent 8000 av dem. Som under all pest sprer smitten seg snart ukontrollert til byens befolkning, og symptomene i Oran er alltid det samme som dem legen observerer på portneren i denne bygården der kontoret hans ligger. Camus skriver, Rieu fant sin pasient, portneren altså, halt utenfor sengen med en hånd på maven og den andre rundt nakken, mens han i store rykk kastet opp rødaktig galle i en toalettbøtte. Etter store anstrengelser la portneren seg andpusten tilbake. Han hadde feber på 39,5. Kjertlene i nakken og i leddene var svulmet opp, og to svarte flekker bredte seg på den ene siden. Han klaget over innvendige smerter. Det brenner, sa han. Det svineriet brenner meg. Etter kort tid er antallet smittede og døde mennesker skyhøyt. Alt vi kjenner av tiltak nå under vår koronakrise blir prøvd. Isolasjon, forsøk på å finne en vaksine, strenge hygieniske regler, og så videre. Alt mens helsepersonell og frivillige jobber livet av seg. Men alle tiltak til tross, likene hoper seg opp og må tilintetgjøres, først i massegraver, så makabert nok i krematorieovner. Oran stenger alle sine åpninger mot utenverdenen. Det blir umulig å forlate byen, og det blir umulig å komme inn i byen. Oran blir fortvilelsens, lidelsens og i bokstavelig forstand dødens by. Men selv i elendigheten overlever håpet. Håpet om at pesten en dag vil slippe taket og stanse sine herjinger. Håpet om at livet igjen kan bli som det en gang var. Og dette skjer også virkelig. Som fortelleren, altså doktor Rieu, sier på slutten av romanen. Endelig, en vakker februarmorgen, ble byens porter åpnet,
og begivenheten ble feiret av befolkningen, avisene, kringkastingen og med kommunikéer fra prefekturet. Romanen har altså en lykkelig slutt. Men det finnes minst to ulike former for lykkelig slutt. Komediens og tragediens. Komedien er basert på hindringer og misforståelser som må rydde seg veien for at de involverte kan bli lykkelige. I mange komedier, svært mange komedier, for at de to som elsker hverandre endelig kan få hverandre. Tragedien er basert på at det finnes en grunnleggende uorden i tilværelsen, og at skylden for det tillegges tragediens hovedperson eller helt, som derfor enten må dø eller utstøtes fra fellesskapet. Men en del av den tragiske bevisstheten er at den egentlige årsaken til at det etablerte sosiale liv blir forstyrret og noen ganger forpestet, stikker mye dypere. I antikkens tragedier, i de greske tragediene, er årsaken til syvende og sist gudenes vilje. Derfor blir det aldri gjenopprettelsen av lov og orden, balanse og lykke definitiv. Ny forstyrrelse og uorden vil alltid ligge på lur og på nytt kunne ødelegge den freden og harmonien som er oppnådd. Slutten på en tragedie, med den lettelsen den alltid innebærer, er derfor aldri preget av glede og gledesrus som i komedien. I så måte ligger den positive slutten på Camus roman nærmest tragediens. Det er for øvrig interessant at romanen består av fem deler, slik tragedien gjerne består av fem akter. Likevel munner pesten ut på en helt annen måte litterært sett enn en tragedie. For i romanen dør ikke helten og blir heller ikke utsatt for fellesskapets frykt og forakt. Tvert om. Han blir beundret. Men doktor Rieu fortsetter etter pesten å leve med en tragisk bevissthet som er fremmed for folk flest, og som trolig også ville vært uutholdelig for de fleste. Det avsluttende avsnittet i romanen understreker dessuten det alle fortolkere legger vekt på, at pesten i Camus verk, i tillegg til å være en helt konkret forbannelse, også er et symbol på, eller snarere en allegori over, det onde i verden, den ondskapen som alltid har ligget og alltid vil komme til å ligge på lur, altså langt hinsides nazistenes eller andres undertrykkelse, og hinsides også pest og epidemi. Jeg har sagt at doktor Rieu viser seg å være romanens forteller, men her, helt på slutten av romanen, liksom også flere steder når man ser nærmere etter, er det en forteller over Rieu. Og denne fortelleren kan ikke være noen annen enn Camus selv. Og hans ord på slutten er en påminnelse og en advarsel som de fleste gjerne stiller seg likegyldig til, så lenge alt går dem bra i livet, og særlig når de nettopp har befridd seg fra store lidelser og prøvelser. Camus sier på slutten forbløffende at ikke så mange pleier å sitere det, men jeg siterer det her. Mens han,
altså legen Rieu, helten i romanen, hørte gledeskrikene som steg opp til ham fra byen, hvor de jo feirer at endelig, endelig kan vi leve som normalt. Han hørte gledeskrikene som steg opp til ham fra byen, tenkte Rieu at denne gleden alltid er truet. For han var klar over at denne menneskemassen i fest ikke visste det man kunne lese i bøkene, at pestens basille hverken dør eller forsvinner, at den i årevis kan ligge urørlig i møbler og klær, at den venter tålmodig i soveværelsene, i kjellerne, koffertene, lommetørklærne og i gammelt papir, og at den dagen kanskje ville komme da pesten til ulykke og advarsel for menneskene igjen vekket sine rotter og sendte dem ut for å dø i en lykkelig by. Det er harde ord, vanskelige ord, men det er altså sluttordene i pesten. Dette sitatet skulle også med all tydelighet demonstrere at Camus har skrevet en roman som på samme tid er meget fysisk, med meget konkret fremmaning av sykdom og død, lidelse, og metafysisk, med en vedvarende insistering på tilværelsens store spørsmål vedrørende det ondes nærvær i verden og meningen med det hele. Før jeg går videre, skal jeg si noe om handlingsgangen og om de sentrale personene i romanen. Legen Bernard Rieu er vi alt blitt litt fortrolig med. Hans kone, som var syk, reiste vekk for rekonvalesens før pesten brøt ut. Hun kommer aldri tilbake fordi hun dør under rekonvalesensoppholdet i en annen by. Derimot er Rieus mor kommet for å hjelpe ham i huset under konens fravær. Og denne tause og beskjedne moren, men meget praktiske moren, og hennes oløse kjærlighet er etter mitt syn et av romanens fineste innslag, som stadig etter min mening har fått altfor liten oppmerksomhet i sekundærlitteraturen. I romanens første del møter vi dessuten dommeren Otton, den parisiske journalisten Rambert, den fremmede hotellgjesten Tarot, kommunefunksjonæren Grand, eller Grand om man vil på norsk, hans nabo rentenisten Cottard og jesuiterpatren Panulot. Seks personer, seks menn. I tillegg møter vi den gamle erfarne legen Castel, som Rieu kommer til å samarbeide tett med. Prefekten i byen vil først ikke høre på legenes smittevernanbefalinger. Hans overordnede mål, det er å roe befolkningen, unngå å skape frykt og uro, panikk i befolkningen. Men konfrontert med alle dødsfallene som etter hvert rammer samtlige bydeler, ikke bare de fattige, men også de rike bydeler, beslutter prefekten endelig å stenge alle byporter og all adgang til og fra havnen og sjøen,
Oran en havneby. Det Algeriets økonomiske hovedstad, kunne vi si. I romanens del 2 blir det forbudt å kommunisere med omverdenen. Byen stengt inne. Og det blir forbudt å kommunisere med omverdenen, også per brev og telefon. De eneste livstegn som kan sendes og mottas, telegram, som den gangen var ganske vanlig. Men hva kan et telegram inneholde? Jo, noen få standardiserte ord og uttrykk, som vi kan for så vidt se på sms'er i dag. Glad i deg, tenker på deg, kom tilbake, og slike korte meldinger. Den eneste som virker noenlunde fornøyd med situasjonen, den nevnte Cottard. Hans nabo Grand fullt konsentrert om å skrive et stort litterært verk som han aldri kommer lenger enn til den første setningen på. En setning som han ustanselig bearbeider. Her må jeg skyte inn at Jan Kjærstad hadde en kronikk om denne romanen i Verdens Gang for ikke så lenge siden, noen dager siden. Og da hadde han en veldig positiv tolkning av denne komiske personen Grand, og mente at han var et slags speilbilde av Camus, som hadde jo holdt på med denne romanen helt siden 1941, selv om den ble utgitt i 1947 og hadde fått et nytt bakteppe. Men den tolkningen av Grand, den synes jeg kanskje litt forskjert. Han skriver 60 sider, viser det seg på slutten, og det 60 sider med varianter av den første setningen i boken. Så det må vel handle like mye om litteraturens, hva skal vi si, ubehjelpelighet i en så vanskelig tid som om noe annet. Pateren, som jeg nevnte, jesuitepateren Panelou, benytter pesten til å vekke innbyggerne til fornyet tro på Guds allmakt, som Gud kan betjene seg av, både for å straffe oss og for å frelse oss. Tarot på sitt hotell skildrer pesten fra dag til dag, og tilbyr etter hvert den overarbeidede doktor Rieu sin hjelp, ikke bare i form av de notatene han gjør, men rent konkret hjelp på det sykehuset Rieu bestyrer. Rieus eldre kollega Castel gjør store anstrengelser for å finne frem til et serum med medisinsk helbredende effekt. Journalisten Rambert fra Paris først utelukkende opptatt av å komme seg vekk, komme seg ut av byen for å møte sin elskede igjen. Men etter hvert stiller også han seg i fellesskapets tjeneste. I tredje del av romanen det så mange døde at det må opprettes massegraver og deretter krematorieovner, som jeg alt har nevnt. Plyndring og annen kriminalitet begynner å gjøre seg gjeldende. Det blir stadig vanskeligere å opprettholde lov og orden, og den moralen som trengs for å kjempe mot pesten. I fjerde del mener Castel at han har funnet frem til den vaksinen alle har drømt om, men da han prøver den ut på dommeren Ottons lille sønn, viser den seg å ha null effekt. Tvert om dør gutten i den verste smerte. Pater Panelou, som vitne til dette barnets dødskamp, holder deretter sin andre store preken i løpet av romanen. I den første preken gjaldt å få menneskene til å forstå at Guds straff fortjent av grunner menneskene ikke kan begripe. Kjærligheten til Gud må være vilkårsløs og omfatte både hans godhet og hans vrede. Den som tror det mulig å nøye seg med bare å elske godheten, har i realiteten vendt seg bort fra Gud, sa pateren i den første prekenen.
I den andre prekenen er han mye mer forsonlig overfor menneskene, og blottstiller sin egen manglende fatteevne, og særlig sin evne til å godta at Gud også kan kreve at til og med helt uskyldsrene barn må bøte med livet lenge før de har rukket å synde. Kort etter dør også pater Panlou, som også har valgt å jobbe som frivillig sammen med doktor Rieu. Han blir smittet, men han motsetter seg som kristen behandling. Journalisten Rambert får takket være kriminelle, som jo alltid popper opp i slike vanskelige situasjoner, muligheten til å flykte vekk fra pesthelvete, komme seg ut av byen, ulovlig. Men han ombestemmer seg, og også han velger å bli i Oran og arbeide side om side med Rieu og de andre sliterne som setter fellesskapets liv over sitt eget. Også dommeren Otton, som en tid har vært isolert i en egen karanteneleir for smitteutsatte, melder seg til tjeneste. For å understreke at pesten ikke følger noe forståelig og noe fornuftig og forutsigelig mønster, lar Camus, forfatteren som aldri får skrevet mer enn innledningssetningen på sitt store opus, også bli smittet. Men han, etter å ha gjennomlevd store lidelser, riktig nok, han blir helt frisk igjen. Ottons lille sønn måtte dø. Grand får leve. Det er absurd, og det finnes ingen forklaring på det. I romanens femte del er vi kommet nesten ett år frem i tid, og pesten er på klar tilbakemarsj. 25. januar bebuder prefekten at byportene snart skal gjenåpnes. Og dette skjer i februar. Men hverken dommeren Otton eller den fremmede Tarot, som begge har engasjert seg i hjelpearbeidet, får nyte livet befridd for pest. For begge blir smittet og dør. Kommunefunksjonæren Cottard, som jeg så vidt nevnte, han får absolutt nok et psykotisk anfall og blir arrestert. Det er noen kommentarer som tyder på at han tålte ikke overgangen fra den prestsituasjonen han hadde levd i under pesten til friheten. Doktor Rieu får vite at hans kone døde under sin rekonvalesens et annet sted i landet, som jeg har nevnt. Av dette kan vi nok utlede flere budskap fra Camus og hans talerør Rieus side. Et budskap er i hvert fall at selv i det som fremstår som en kollektiv lykke, er det mange som enten dør før de får del i den, selv om de hadde fortjent det, og mange andre som ikke greier å bli lykkelige etter å ha opplevd så mye forferdelig som pesten har vært årsak til. Et annet budskap er at ingen lykke kan tas for gitt som tilstand. Den er alltid truet. Et tredje budskap tror jeg kan sies å være at solidaritet, samhold, felles kamp, dugnad, som vi ser i Norge, mot et identifiserbart onde, her konkretisert som pest, er livets høyeste verdi. Og denne solidariteten, dette samholdet, denne kampen, denne dugnaden,
trenger hverken religionen eller en fasttømret ideologi som fundament og drivkraft. Det eneste som trengs å være i stand til å se virkeligheten, ta den inn over seg og reagere. Denne evnen nedlagt i oss som mennesker synes å være Camus oppfatning. Det også omtrent det samme Rieu, hans hovedperson, sier. Det flere livsfilosofiske, vil jeg si, livsfilosofiske passasjer og dialoger i romanen. Noen av dem virker, det må jeg bare innrømme, litt oppstyltet. Og også nesten litt kvasi i dag. Det må jeg tillate meg å si. Dette selvsagt ment som en kritisk bemerkning fra min side. Det står nemlig ikke til å nekte for at Camus kan ha en viss hang til store og noen ganger også svulstige ord. Det var nok derfor jeg ikke ble så begeistret for Pesten da jeg leste romanen som student første gang. Litterært sett styrker det ikke teksten at det nettopp i noen av de svulstige eller nesten svulstige passasjene at Camus beundringsverdige humanisme blir formulert. En humanisme ganske forskjellig fra den eksistensialistiske og mer abstrakte humanismen til hans venn Jean-Paul Sartre. At det noen år senere måtte komme til et ideologisk brudd mellom disse to vennene, synes jeg Pesten bærer klart bud om. Camus elsket livet og menneskene, tross alt, tross all absurditet, tross alle feil og svakheter. Sartre var ideenes mann, filosof, mer enn dikter. Camus var det menneskelige fellesskapets og det sanselige livets mann, og dikter mer enn filosof. På tross av en viss sans for store ord, som jeg nettopp har sagt. Jeg har strevet litt for å finne et godt sitat som avslutning på dette foredraget om Pesten. Mulighetene mange, selv om stort sett de samme replikkene og passasjene går igjen i kommentarlitteraturen. Det jeg beundrer mest hos doktor Rieu ikke det han sier. Det ikke primært de tankene han gir uttrykk for. Det hva han og hva han gjør. Sartre lanserte en veldig berømt setning blant flere, men ikke minst denne. Eksistensen går forut for essensen. Hvilket kan utlegges? Det gjennom dine handlinger du viser hvem du Det din adferd som definerer deg. Akkurat på dette punktet det full overensstemmelse mellom Sartre og Camus. Men for eksistensialisten Sartre likevel livet fundamentalt sett konflikt, rivalisering og kamp mellom mennesker. For Camus solidaritet og samhold en reell mulighet på tvers av uenighet og meningsbrytninger. For i Camus øyne samholdet forankret i den sanselige og jeg tror jeg vil si kroppslige tilknytningen til verden.
Dette synes jeg kommer praktfullt til uttrykk, der Tarot, den fremmede hotellgjesten som blir en del av fellesskap og som offrer seg for kampen mot pesten og som dør av det. Det jeg nettopp sa kommer praktfullt til uttrykk der Tarot innvier Rieu, legen, i sine dypeste tanker og der deres vennskap blir beseglet. Det som interesserer meg er å være et menneske, sier legen etter å ha hørt på Tarots lange utredning om ideer og dype tanker. Og da sier Tarot til legen, kanskje litt overraskende, men ikke helt overraskende likevel, han sier, ja, det er egentlig også mitt mål, sier han. Og så kommer han med et forslag som ikke er forbausende i forhold til eller i lys av det jeg har sagt om Camus, men som likevel svært få har kommentert. Forslaget kommer frem slik. «Vet de hva vi bør gjøre for vårt vennskap?» sa Tarot. «Ta et bad i sjøen.» I mitt perspektiv er passasjen før de stuper uti helt vesentlig. De satte seg på noen steiner og så utover sjøen. Vannet steg og sang. Langsomt. Havets rolige åndedrett fikk oljeblanke reflekser til å komme og gå på overflaten. Foran dem var endeløst mørke. Rieu, som med hendene følte steinens ujevne overflate, fyltes av en underlig lykkefølelse. Da han vendte seg mot Tarot og så det rolige og alvorlige ansiktet hans, ante han at vennen følte den samme lykke uten å glemme noe av det de hadde vært igjennom. Da de hadde kledd på seg etter badet, etter svømmeturen, gikk de tilbake uten å ha vekslet et ord. Men deres følelser var de samme, skriver Camus. Lidelsene og prøvelsene vil alltid finnes, og de er ekstreme under en pest, og under en epidemi, og under en pandemi. Men ikke minst da opplever menneskene, synes Camus å si, hvor lite som skal til for at de skal føle seg lykkelige. Og dette lille, en svømmetur, en fottur, et besøk, kan være nok for å velge livet fremfor håpløsheten. Takk for oppmerksomheten.